energi for fremtiden. Vi er store forbrukere av energi i det samfunnet vi lever i dag. Vi trenger energi til oppvarming av bolig, matlaging og til drivstoff i ulike transportmidler og til elektroniske artikler som mobiltelefoner, MP3-spillere og PC-er for å nevne noen. Verdens samlede energiforbruk øker for hvert år. Mellom 80-90% av energien kommer fra fossile brensler som olje, kull og gass. De er ikke fornybare og vil ta slutt en dag. De er heller ikke miljøvennlige. De slipper ut CO2 til atmosfæren, som øker drivhuseffekten på jorda. Dette gjør at energisituasjonen i fremtiden helt sikkert vil være annerledes enn i dag. Hva for noen energikilder forskes det på som mulig erstatninger for de fossile brenslene? En mulig erstatning for fossile brensler er vindenergi. Den går aldri tom. Det finnes vind og luftstrømning overalt i verden, og den forurenser ikke. Hva er vindenergi? Vind er luft eller masse i bevegelse, og utgjør en form for kinetisk energi, det vil si bevegelsesenergi. Omtrent 1% av innstrålt energi fra sola går med til å sette luften i bevegelse. For hele jorden tilsvarer dette en energimengde på rundt 100 ganger verdens energiforbruk. Dette er noe menneskene burde ta større nytte av i fremtiden. Vindenergi omdannes til elektrisk energi i et vindkraftverk. Vind som energikilde har vært utnyttet til fremdrift av båter og skip, og til drift av vannpumper og møller i flere hundre, kanskje tusen år. Vind er tilgjengelig overalt på kloden, men for utnyttelse til energiformål kreves forholdsvis sterk og vedvarende vind. Utnyttelse. Tyskland er en rollemodell for utbygging av fornybar energi, og var på begynnelsen av 2000-tallet verdens største utbygger av vindkraft. Alene stod de i dag for en tredjedel av verdens årlige utbygging av vindkraftkapasitet. Fra midten av 2000-tallet økte utbyggingen av vindkraft også i andre land. I 2008 ble Tyskland passert av USA som verdens største utbygger av vindkraft, og fra 2010 var Kinas største utbygger. Så mange av de største landene i verden har begynt å utnytte vindenergi, og det kan de mindre landene også. Vindressurser i Norge. I Norge er vindressursene svært gode. I særlig grad gjelder det langs vår kystlinje, men også i innlandet finnes det store utbyggbare vindressurser. Det er også betydelige vindressurser utenfor kysten på havdyp ned til 50 meter. Utbygging utenfor kysten er normalt mer kostbar enn på land, og er heller ikke fri for miljøkonflikter. Men det kan være en god investering i fremtiden. Selv om de norske vindkraftressursene er svært store, både på land og utenfor kysten, tilsier hensynet til miljø og økonomi at kun en liten del av dette potensialet kan utnyttes til energiformål, fordi utbyggingen er avhengig av økonomisk støtte. Men dette kan jo forandres i fremtiden. Endringer i vårt daglig liv. Å sette opp vindmøller og vindparker vil i utgangspunktet ikke endre noe i vårt daglig liv. Den eneste forskjellen vil være at vi kan se de enorme vindmøllene og at de lager lyd når turbinene svinger rundt.